Hola amigos. Det er en nydelig dag i Merida. Det er ikke mer enn 18 grader sånn offisielt, men her i solveggen foran huset her er det nå ca. 30. Så selv om det har blitt mye, mye kaldere enn hva det var for bare noen få dager siden, så går det fint an å sitte foran huset her og nyte livet. Vi skal nå ut på litt tur litt senere da. Men når jeg sitter her på trappen, så tenkte jeg kunne redigere noen opptak fra i går og legge de ut. Og det dere sier om det, at i dag er det blikkstille, men i går var det kraftig vind. Jeg har ikke hørt på lyden enda, men jeg håper det går an å høre hva som blir sagt under all vindstøyen. Her er altså opptakene fra i går. Nå hufser det å blåse. Det lager sikkert grusom lyd på videoopptaket. Og når jeg får tatt oss om en tur litt sånn opp i starten på akvadukten Salazar. Og her ligger da Merinas velodrom. Det er innen det finnes. Ikke så langt ifra velodromen ligger et av de katastrofeområdene i forbindelse med finanskrisen. Så her er det leve utklart utbygging. Det nærmeste området er nok et parkeringsplass, men sånn midt i der har det kommet sånn litt for langt. Så der står det masse halvferdige, eller ikke den gang på oppholdningen til bygningen. Så sikkert blir jeg stående som det skjer ut. Jo, det er lang tid. En annen ting som skjer ut. Og det her er definitivt det nye politihuset der. Det er skikkelig stygt. Det er virkelig en forurensing av dette området her med Salazar. Og her ser dere det jeg snakket om. Det utrolig stygge politikammerset, det nye. Som ligger hjemme til et fint område ellers da. De har lagt en fin sykkelsti her, på denne siden av akvadukten. Det ligger en ermita her, som tidligere hadde utsikt til ja, ganske langt. Men se hva det gir utsikt til nå. En grå vegg. Snakker om å forandre livet til folk. Nei, dette her synes jeg mer i det kommer til å spørre seg for. Det er ikke bra på noen måte. Det er jo ganske ille når et rolig boligstrøk sånn som dette får noe sånt som nabo plutselig. Det er nærmest en forbrytelse, synes jeg. Salazar er en ganske grei bydel det. Det er der Paco og Josefa bor. Men det der justispalasset og politikammer som de har plassert midt i bydelen der, det ødelegger jo hele miljøet. Altså, politi, det er Vi liker de ikke. Det er ingen som liker politi. Og har de så trengt inn til seg som det der, altså det er dere forstår hvorfor jeg ikke liker politi? De tok meg for piratsending, de tok meg for å kjempe for ytringsfrihet. Skal jeg ha tiltro til sånne mennesker? Nei, jeg skal ikke det. Ja, det var vel egentlig alt vi hadde for i dag, da. Skal som sagt ut på sykkeltur. Jeg har blitt spurt hva kaffebloggen har blitt av.
for den har jeg visst ikke tatt med i den reklamefilmen min. Kaffebloggen kan du bare søke etter både på YouTube og på Twitter. Det skulle ikke være noe vanskelig i det hele tatt. Vi snakkes sannsynligvis i morgen. Følg kaffebloggen på Twitter eller abonner på YouTube. Det samme kan vi si om matbloggen. Matbloggen blir ikke presentert noen andre plasser enn på matbloggen, på YouTube og på Twitter. Ja, solen skiner nå i hvert fall mer i dag i dag. Skyer er det heller ikke noe særlig av. Men ikke varme heller. Det blir maksimalt 18 grader i dag. Altså det blir faktisk ikke 20 grader. Det blir bare 18 grader i dag. Det er nå i alle fall i det minste 8 grader mer enn hva det blir i Stavanger. Som kommer, været der kommer om en liten stund.